Velkommen, 3SM-podden, Stian Sinaldo, episode 223. I dag så er jeg veldig glad og takknemlig, og må bare poengtere og huske å si at denne episoden er takket være gjesten i 221, nemlig Randi Fredriksen. Og så ønsker jeg hjertelig velkommen til Anette Strandmyr Fidje. Tusen takk. Og jeg må jo si hjertelig takk for at jeg fikk komme her. Og her inne er det jo veldig fin plass. Hvor befinner vi oss akkurat nå, Anette? Du, nå er vi på Rådhuset i Mandal, og så ser vi ut over den der fine parken som vi har rett ved siden av Rådhuset. Ja, den parken, den er jo, Skriverhavnparken, den er jo fantastisk med både trær og spesielt nå som vi går inn i høsttid, så ser man alle disse farvene som er, som kommer fram. Men for å starte, så må vi jo da si, hvem, eller jeg må spørre, hvem er Anette Strandmyr Fidje? Jo, jeg kommer fra Spangereid, og nå bor jeg på Vigeland, og så jobber jeg jo da i kommunen vår som SLT-koordinator. Ja, og da blir oppfølgingsspørsmålet, hva er en SLT-koordinator? Ja, og det har vi spurt på mange ganger, og jeg prøver liksom å si det litt enkelt, fordi jeg er en koordinator som jobber da mellom kommunens tjeneste og opp mot politiet. Men så skal jeg jo samarbeide med næringslivet og de innbyggerne som bor i områdene. I type liksom Vigeland, Spangereid, Øyslebø, ja. Så jeg skal jo på en måte ha litt kontakten inn mot de som lever der og har livene der, og sammen med de kommunale tjenestene. Ja, og det er jo det er ganske stort arbeidsomfang og område. Jeg har jo pratet med deg litt før vi gikk inn i opptak og sagt at det å være en SLT-koordinator, det er jo en veldig stor sirkel, for jeg satt meg litt inn i PDF-en og det man kan finne på kommunens sine nettsider. Ja. Og jeg lurer på, kan du forklare, snakke litt om dette, det at man skal samspille både innbyggerne og politiet og kommunen og alt? Ja. Jeg kan prøve liksom å vise til noen sånne eksempler. Altså, en ting er sånn helt spesifikt som jeg gjør som oppgave, det er å koordinere en rekke møter på tvers. Så det er jo veldig få stillinger som vi kanskje finner på en måte i stat og fylke og kommune som skal være så koordinerende og har et mandat i forhold til å innkalle veldig på tvers. Så jeg skal ha faste møter med de som jobber direkte med ungdom spesielt, men også med barn. Og så skal jeg ha direkte møte med de som jobber som ledere på tvers mellom politi og kommune. Og så skal jeg ha med rådmann og ordfører og politisjef. Da. Så jeg har på en måte de tre nivåene. Så poenget der er jo at de utfordringer vi har, og de løsninger vi tror vi skal på en måte, som vi tenker er kloke da, for å forebygge eller håndtere alvorlige ting her og nå, de skal vi klare på en måte å ta helt ifra de som står og møter dem, til helt opp til ledelsen. Og der tenker jeg jo, Anette, kanskje det går an å spørre om du kan ikke gå alt for mye ned i detaljenivå, men kanskje prate litt om, det har jo dessverre nylig vært en syvåring som ikke vi klarte å finne. Mm. Kan du prate litt om det, og hvordan det har vært å koordinere alt dette? Ja, akkurat i forhold til den situasjonen der, så var jeg som privatperson med å lete. Så det var ikke et SLT-virke, det var mer politiet som koordinerte den saken der opp mot kriseledelsen i kommunen. Men jeg har ofte med barn og unge som begår kriminelle handlinger, eller som får en rusutfordring. Og en konkret greie der, jeg kan jo vise til to forskjellige, som jeg liksom viser hvor bredt spekter er. For at vi skal forebygge at barn og unge havner der, så er egentlig det aller beste tiltaket, det er gode, inkluderende skole, barnehage og nærmiljø. Mm. Så helt sånn grunnleggende, bare trives, mestres og ha det godt der en bor, der en er i det daglige, og det er mye på skole og i nærmiljøet. Ja. Så type sånn foreldremøtemodeller, hvor vi skal ikke drive med informasjon, men i større grad bli flinkere til å invitere til dialog. Hvordan skal vi i fellesskap, foreldre, skole og elever, møtes og drøfte hvordan skal vi løse det. Så det er jo et eksempel hvor jeg er inne i både i barnehage, både i barneskole og ungdomsskole, med å implementere det tiltaket der. Det er skikkelig god rus- og kriminalitetsforebygging. Men hvis vi går helt til den andre enden av skalaen, når det heller, vi ser at barn og unge får en rekke mange store utfordringer,
Og vi ser at, at for eksempel kommune, politi og spesialisthelsetjeneste, vi ser at vi klarer ikke å samhandle, vi klarer ikke å hjelpe de ungdommene som begynner å falle ut av skole, begynner kanskje en litt sånn rusproblematikk, får store utfordringer i forhold til nærmiljøet sitt, kanskje kommer i stor konflikt i forhold til at man stjeler, eller begår veldig mye hærverk, eller ja, kommer i konflikt med liksom velforeninger fordi at de opptrer på en annen måte enn det som er forventet av samfunnet. De ungdommene der som vi ikke klarer, der holder vi nå på en måte å rigge en måte vi kan møte dem på, som heter Faktung. Der er jeg med på å, sammen med alle de andre, ser at vi får det ikke til. Hvordan skal vi løse det? Vi må søke på midler, og vi må vri tjenestene våre. Så nå er vi i gang med å rigge et Faktung-team for de ungdommene som har veldig sånn langvarig behov for oppfølging, og veldig sånn sammensatte og store utfordringer på flere områder. Er det kanskje en idé, Anette, at jeg skyder inn og så si at du kan nevne litt grann 30. november? For det tror jeg gjerne folk må få lytte og har anledning til å gå inn på kommunens side og registrere seg, men også gjerne komme til buen 30. november. Ja, da skal vi jo ha en fagdag med tema rus. Og så er det hovedfokus i forhold til det, det er jo egentlig hvordan skal vi bli bedre med å involvere brukere og de pårørende. Hvordan skal vi bli flinkere for det? For i dag så kanskje, det er jo en hypotese, men det er jo kanskje en mye sannhet til det, at vi driver tjenestene våre mye på ansattes premisse. At det er sånn vi tenker det. Men hvis vi faktisk skal lykkes enda bedre, så må vi jo vite hva er det de som mottar tjenesten trenger. Og de bør jo være med på å utvikle tjenestene når vi setter oss ned og planlegger. Ja. Altså, vi har jo blant annet gjort det i Faktung. Også har Grimstad kommune gjort masse erfaring hvor de bruker erfaringskonsulenter inn i inntaksteam, inn i tjenestutvikling. Ja. Så det må komme den dagen, fordi at jeg tror at vi blir bedre når vi sitter sammen på tvers, både privatpersoner, kommune, frivillighet, og spesialisthelsetjenesten. Absolutt, Anette. Og i forhold til den dagen, 30. november i buen, i det som skal være klubbscenen, så tror jeg, hvis ikke jeg husker helt feil når jeg leste på kommunens side, du kan gå inn og melde deg inn og registrere deg, fordi at det handler om man skal vite hvem som kommer, så man kan jo få en mer tilpasset dag for alle de som faktisk kommer den dagen. Stemmer ikke det? Kjempepoeng. Og så skal vi jo ha case på slutten. Og da er det veldig fint at vi setter sammen og blander litt. At vi har folk som, noen fra kommunen, noen frivillige privatpersoner. Altså at vi kan blande en rett og slett når en skal jobbe med de oppgavene. Absolutt. Og nå kommer det gøye spørsmålet, synes jeg i hvert fall er da. Fordi det kan godt hende at ikke du nødvendigvis tenker at du er enig, men jeg vil jo i hvert fall høre dine ord. Hvordan er du blitt så sterk? Ja, det er jo altså et så interessant spørsmål, og jeg tenker jo mange ganger at jeg er ikke så sterk egentlig, men en er jo her, og en gjør jo en jobb så godt en kan. Mm. Men jeg tenker jeg har hatt veldig gode foreldre, og så har jeg hatt veldig gode venner, som har betydd mye for meg. Og så har jeg gjennom hele barndomstiden min, jeg har spilt fotball, og jeg har brukt veldig mye tid på fotballbanen. Mm. Som barn, som ungdom, og som voksen. Så det har gitt meg masse mestrings og utfordringer. Og, ja. Så jeg tror det er en kombinasjon av mange ting, altså. Mm. Ja, Anette, da kommer vi på det neste. Din reise kort til der du er i dag. Ja, det må jo bli kort da, men for å si sånn, jeg har egentlig likt veldig godt friluftsliv og idrett. Og havnet på en folkeskole oppe i Valdres, litt sånn tilfellig, for jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre når jeg var ferdig med. Og jeg har egentlig bare gått og trasket her i Spangereid til jeg ble på en måte 18 år. Så da, etter det så valgte jeg igjen interessen. Jeg dro til Sogndal hvor det var fine fjell, og jeg kunne gå på idrettslinja, og liksom, jeg har valgt veldig mye det. Og så begynner jeg å se at det ga enorme muligheter. Jeg ble veldig interessert i folkehelse. Jeg ble veldig interessert i hva er det som er disse sosiale forskjellene mellom oss menneskene og stor betydning det har for våre liv. Så jeg valgte videre den retningen, havnet da i Kristiansand hvor jeg da møtte min mann. Og så gifte jeg meg og ja, valgte på en måte litt sånn å etablere meg her. Og så har jeg søkt masse forskjellige jobber. Jeg har jobbet i Gjerstad, jeg har jobbet i Oslo, jeg har jobbet i Kristiansand og
det gjorde jo at jeg havnet til slutt her da, i Lindesnes. Og dette er den gøyeste og mest spennende jobben jeg har hatt. Det er fantastisk godt å høre, Anette, og jeg tenker vi kan liksom ikke unngå å snakke om både folkehelse, men også dagen 10.10. og verdensdagen for psykisk helse. For jeg tror jo, basert på det vi allerede har snakket om og det du allerede har sagt, så har du jo litt innsikt i hva ungdommen og deres folkehelse lokalt i kommunen her er. Kan du snakke litt om det? Ja. Nå koordinerer jeg blant annet den der ungdataundersøkelsen som alle ungdommer her i vår kommune svarer på. Og så har jeg jo kontakt med folkehelse i forhold til de statistikkene som er der. Og vi ser jo at ja, Agder, det har jo sine utfordringer. Men jeg ser jo på den siste ungdataen vår, til tross for korona, til tross for på en måte at det har vært mye beskyttelse som ikke kanskje har vært her i samfunnet, så skårer vi ganske bra. Mm. På mange, altså at ungdom, de er veldig glad i sine foreldre, og de har gode relasjoner til sine foreldre. Og de aller fleste trives på skolen, og de aller fleste er godt fornøyde med kulturtilbudet, og mange deltar i en fritidsaktivitet. Og det i sum gjør jo at det er gode faktorer for mange barn og unges liv. Og så ser man jo det dessverre med at den gruppa som gjerne ikke har det særlig, ikke som på en måte ikke har god relasjon til foreldrene sine, der skårer det jo kanskje veldig dårlig på skoletilhørighet, og de skårer jo dårlig på at det ikke er en del av nærmiljøet eller deltar i fritidsaktiviteter. Og det er jo der en ser at ungdom strever. At det er mye dårlig psykisk helse, og det er risiko for rus. Det er begås mer hærverk blant den gruppa. Sånn at det er noen symptomer på at man ikke mestrer, ikke har tilhørighet, ikke har tillit til voksne. Ja, så det er jo på en måte, når man ser litt bak det, så har vi en gruppe der som vi gjerne skulle ønske å klare å nå bedre, men vi må klare å lykkes bedre på de arenaene hvor de er på da, for å klare å gi det bedre psykisk helse og forebygge rus. Absolutt, Anette, og jeg tenker jo, jeg er en evig optimist, jeg tror det går bra til sist, jeg har en følelse og tro på at den 30. november kan være en veldig fin stepping stone for å videreføre planen for å få dette gjennom. Jeg er helt enig. Og det er jo, hvis vi skal komme den veien, så må vi vite hva er det barn og unge ønsker, hva er det de trenger, hva er det foreldre og pårørende og søsken. Og litt oppi alt dette, Anette, så tenker jeg jo at vi kan ikke unngå å snakke om helsehuset som planlegges og bygges på Malmø, og de planlegger allerede å sette spaden ned til neste år i jorda. Litt om dette helsehuset, jeg vet ikke hvor mye du har satt deg inn i det, men det skal jo både være ARA, ABUP og alt mulig inni der. Hva tenker du om det? Ja, altså jeg har jo kun fulgt med litt på grunn av liksom helsetjenestetilbudet for barn og unge som var tenkt å inn der. For vi vet jo at de sitter jo for eksempel på Alti akkurat nå, Familiens hus, og de sliter jo litt med de lokalene i forhold til ikke, det er lytt og det er lekke, og ja, noen sitter på ganger av de som jobber der, fordi at det ikke er noen kontorplasser. Uff, ja. Så, men nå ble det jo vedtatt da, i kommunestyret at budsjettet skulle ikke økes, og da måtte noe ut, og da gikk Familiens hus ut da. Så nå er jo jeg kanskje mest opptatt av, så skal vi løse det da for Familiens hus. Så nå føler jeg barn og unge er ikke sånn innlemmet i det prosjektet lenger, sånn som man håpte da. Ja, nei, men da er det jo absolutt spennende å følge med videre på det og se hva som skjer. Før vi startet opptaket så viste det en bok som jeg har snakket om mange ganger som heter Factfulness. Og jeg lurer jo da på, leser du bøker, og har du noen anbefalinger? Ja, altså jeg leser nesten bok hver eneste dag. Men jeg er sånn veldig på krim da, det er jo liksom min sjanger. Jeg skulle ønske jeg hadde mer sånn faglitterært som jeg kunne komme til, men altså nordisk krim er jeg veldig svak for. Så jeg leser jo Jo Nesbø, jeg leser liksom Camilla Läckberg, Lisa, altså veldig mye nordisk krim. Og så innimellom så klarer min mor eller noen andre påvirke meg. Sånn som Abida, Raja, Min skyld. Ja. Den slukte jeg på to dager. Det var helt sånn. Jeg var jo innenfor det feltet som handler om radikalisering og sosial kontroll og æresrelatert vold og dette. Så ja, den traff meg jo veldig hjertet. Altså. Mm.
Så det er jo mine boktips. Ja, og litt over til podcastet da. Lytter du til noen nå? Er det noen du eventuelt anbefaler, eller noen som du virkelig, som går igjen? Du, nå hører jeg ikke på noen podcast. Akkurat nå har jeg ikke noen jeg på en måte hører på. Jeg hadde en som var litt sånn, i forhold til treningstips til løping, fordi at jeg holdt på å trene meg til Mandalsmila. Men nei, jeg har ikke noen sånn gode podcaster, så dette, den må jeg nesten høre på dine, for å finne ut andre gode tips. Så gøy. Fantastisk. Og jeg tenker, nå går vi langt tilbake i tida, Anette, for nå vil jeg høre ditt første minne i livet. Ja. Og jeg begynte i barnehage ganske tidlig, ute i Spangereid, og det er egentlig en av de første minnene derifra var at jeg var veldig sånn, jeg var veldig opptatt av å gjøre ting riktig, husker jeg da jeg var liten, var sånn, og så hadde jeg en kompis som alltid gjorde gale ting, altså han satt alltid på sånn skammekrokbenk. Og så ronset jeg, da var jeg veldig liten, og så klarte jeg å ronse ned en jente så hun fløy liksom. Og da ble jeg satt på den skammekrokbenken. Og det har liksom satt seg som et minne. Jeg følte meg bare altså, så fæl og urettferdig behandlet, for jeg klarte ikke å stoppe ronsa. Så det er sånn, ja, det er jo artig at det er liksom sånn, ikke kanskje det positive som dukker opp først, men mer sånn der, oi, der følte jeg meg litt sånn urettferdig behandlet. Liksom. Ja, det er jo litt morsomt å tenke tilbake igjen på da. Og da kommer det jeg synes er mer spennende å høre om. Vi har jo allerede pratet mye om jobben din, men ditt beste øyeblikk i jobben. Ja, og det har jeg tenkt på mange ganger. Guri malla, hva er det som liksom jeg har fått? Jeg har vært veldig heldig og gjort veldig mye spennende. Men hvis jeg skal på en måte ta noe i nærere tid da, tror jeg først og fremst er det å få denne jobben, for dette er skikkelig spennende jobb. Men under korona så var det jo mange utfordringer, og russen som der hadde vi et fantastisk samarbeid med russestyret under koronatida. Og måtte løse, kanskje det virker som banale ting, de skulle få til å hygge seg og feste og liksom være i den ungdomlige tida de er i. Men det styret der, og der vi klarte å få til et helt russekult til å på en måte begrense seg samtidig som å ha det greit, det var utrolig spennende. Både samarbeid med videregående og med politiet og med næringslivet og de. Ja, det var, og jeg tenker hun som var i russepresident den gangen der, hun forebygget, ikke sant, smittet korona, hun forebygget mye uheldig rus- og alkoholfeste. Og jeg tenker hun kunne blitt kommunalsjef en gang, eller rådmann, hun var så dyktig leder. Og det var vel kanskje det som var litt gøy å bare se en så ung jente være så tydelig og god leder. Det er jo fantastisk, fantastisk å høre på. Og Anette, har du en drøm oppi alt dette? Ja, jeg har egentlig sykt lyst å flytte til et annet sted og prøve noe helt nytt et år. Og komme tilbake igjen. Men om det var å bo oppi nord på en måte i en liten bygd sammen med familien og prøve liksom noe helt annet nå, eller reise til utlandet, det er jo, det hadde vært en drøm. Og Anette, hva er det du har hørt og lært som har satt seg i toppen? Og jeg gir eksempler fra min far. Det er ikke hvordan du har det, men hvordan du tar det. Ja, og det sånn har jeg jo blitt lært opp. Men det er jo egentlig det at du, skal du lykkes med noe, så må du legge energi og tinere de. Altså ingenting kommer egentlig gratis. Så det er egentlig sånn blitt lært opp siden jeg er liten. Du må bruke tid på leksene, og du må bruke tid på fotball, og du må, skal du gjøre en god jobb i noe, så må du være forberedt til å bruke tid på det. Men, og også litt bruke tid på det. Kan du snakke litt om de tilbudene vi har her i kommunen i forhold til SLT? Ja, vi har en rekke forskjellige tilbud, men det er egentlig det at det er noe som ligger i frivilligheten, noen ligger i kommunen, noen ligger i et samarbeid med sykehus for eksempel. Men jeg vil først kanskje trekke frem noe helt fra frivilligheten da. Mekkeriet oppe på Doneheia, som Alarm har, og som vi har et godt samarbeid med, det er jo et møtested for ungdom med mekkinteresse. Og så er det jo noen med brukererfaring da, som har tilbudet, og som jeg opplever treffer ungdommene på en litt annen måte enn kanskje vanlige ansatte da, som har en utdanning innenfor BS-felt. Og så vil jeg jo trekke frem med familiesenteret, som har både psykologer, som er jo helse, som er familieveiledere, og jo en som jobber mer oppsøkende i forhold til rus og ungdom. Og det er ikke noe som, du må ikke søke om det. Det er jo bare å ta kontakt, og så er det på en måte lav terskel for å komme inn.
Så det er sånn, ja, to sånne veldig enkle tilbud som er tilgjengelige. Fantastisk. Og jeg tenker jo litt oppi det som jeg har snakket om før, og som jeg nå nevner igjen, dette med søvn og teknologi og begrensning og kontrollere dette. Vi blir overflydd av apper og applikasjoner og av teknologi og informasjon. Så da lurer jeg jo på, har du en kontroll over ungene dine og deg selv når det kommer til dette med apper og skjermtid? Ja, det er også bra at du liksom har fokus på det, for det i jobben min og til politiet så merker vi veldig dette med skjermbruken og hvordan det kan ja, virkelig starte store konflikter da, når ting er filmet og delt. Men personlig, jeg har mistet veldig kontroll på meg selv på skjermbruken. Bruker alt for mye tid på kvelden. Men det er jo litt derfor jeg begynte å lese, for å egentlig ja, bruke fritiden min på noe litt annet enn å sitte på skjerm, for jeg blir stresset, og den uka her med det som har vært, med både Israel og Gaza, og dødsfallet med han gutten, så kjenner jeg at filteret for å ta imot negative ting er litt nede, så jeg må ta en pause. Men når det gjelder ungene, så har jo ikke den minste noe telefon, nei. Og han eldste har en telefon, men han har ikke SIM-kort. Nei. Så vi har jo på en måte sånn, hva heter det, begrenset innhold på YouTube og alle, ja, på det som er. Dere har foreldrekontroll. Ja, foreldrekontroll heter det, og han har ikke noe TikTok eller Snap Nei. Eller sånn, ikke Messenger, kan ikke sende SMS, kan bare ringe. Ja. Så, men alligevel så ser han jo når han er på YouTube at det finnes smutthull. Det er noen andre som har funnet smutthull. Ja. Og det kan komme inn video der som... Og hvis han først begynner å se på det, så fanger algoritmen det opp, og det blir flere av det. Da har han det gående, ja. Så altså, det erfarer vi at, guremalla, du mister fort kontroll, altså. Og litt oppi det med å miste kontroll og sånn, jeg kjenner jeg skal stokke litt rundt, men har du da noen gode tips på hvordan man kanskje kan prøve å ta litt mer kontroll? Du ga egentlig veldig godt det som jeg synes likte veldig godt, det med å prøve å erstatte disse synapsene i toppen som krever at du skal ha noen teknologi fra en skjerm og heller putte i bok og noe interessant du kan lese. Ja. Noen sånne tips? Ja, jeg tenker jo egentlig at man må, men jeg tror egentlig man må virkelig snakke litt inni seg selv, ha en slags monolog der, for å si sånn at er du egentlig fornøyd med det du bruker tida di på fritida? Gjør det deg godt? Og hvis ikke du kommer liksom frem til at dette er bra for deg, så må du aktivt gå inn for å si at, og begrense det. Og det skjer ikke av seg selv. Du må på en måte lave en liten sånn. Kanskje noen må skrive det ned. På kvelden nå, så skal jeg heller spille et spill med ungene mine. Eller andre hver kveld. Gjør det realistisk. Ikke sett så høye krav med en gang. Det er sånn typisk, nå skal jeg slutte med alt. Jeg tror hun må begynne litt smått. Les litt i bok. Ha en samtale med sin mann. Altså, jeg tror... Jeg prøver i hvert fall å få en liten halvtime mer av det sånn på kveldene, så kjenner jeg at det stresset går litt ned. Ja, fantastisk. Jeg tenker jo litt, jeg vet ikke om du har hørt så veldig mye om det, men ibogain og sopp og naturmedisin for behandling av folk som sliter med rus. Ja. Ja, altså jeg kan jo ikke sånn faglig sett mye om det, men jeg vet jo at... Det er jo mer åpenhet nå om at en ønsker å forske på det, få kunnskap om det, sånn at det ikke blir på en måte bare synsing og meninger rundt det. Mm. Så det støtter jeg veldig. Jeg ønsker at vi skal finne ut av mer av hvordan dette faktisk kan funke medisinsk, da, og hvordan det ikke funker medisinsk. Absolutt. Det synes jeg jo var fantastisk. Og før vi på sett og vis skal få gå inn mot... siste ord og sånn, så lurer jeg på hvem er det du hadde litt lyst til å sende meg videre som en neste gjest? Ja, altså, jeg har det ene samarbeidet veldig mye med, nesten hver eneste dag. Og han har en veldig interessant jobb, og skal jobbe med innbygger og kommune, og det er jo politikontakten vår, Magne Langseth. Så han ville anbefalt og, at han ble neste person. Og hvis det var sånn at ikke han tilfeldigvis kunne, så ville jeg satt i Kim Ødegård som er på mekkeriet fra Alarm. Fantastisk. Og da kan vi komme innom på dine beste tips, fysisk, psykisk og sosialt. Ja. Altså da er det faktisk, jeg vil si at det treffer på alle tre.
men det er nok veldig på hva jeg synes det er det beste på en måte, så funker ikke det for alle, men å være med på en gruppetime, da er det både trening, og det er sosialt, og det er jo veldig godt for den psykiske helsa. Hvis du finner en gruppe som du kjenner at du passer bra med, så kan du krysse på alle tre raser. Ja, kjempe, det er jo fantastisk. Og litt sånn, jeg har ikke fått kommet helt innom det, men jeg vil inn i denne boka her, så har de noen sånn tips på hva du kan, hvordan du kan utse hva som man skal lede etter. Lede etter årsak, ikke skurke, og lede etter system, ikke helte. Mm. Jeg lurer på, har du noen sånne verktøy i verktøykassa di som er veldig viktige å dele videre? Ja, altså, jeg kjenner jo at, at informasjon, altså hvem som eier en sannhet, jeg opplever det jo gjerne i forhold til hvis det skjer noe alvorlig hendelse og media fanger opp da, at ta rygg litt tilbake, da eksploderer ryktene, og hvem som eier sannheten og alvorlighetsgraden. Ber folk om å puste litt med magen, og være litt sånn, er det alt det som kommer fram her, stemmer alt det? Og det som kommer på bygda, vær kritisk til informasjonen, vær kritisk til det som noen ganger kommer på sosiale medier, og reflektere over hva som faktisk kan, altså at det finnes flere sider av en sak. Absolutt, jeg synes du sa det er fantastisk, Anette, for jeg tenkte egentlig på at jeg ville veldig gjerne finne den som forklarer med forskjellen på, som du sier, dette med informasjonen. Mm. For det er jo en overflod av informasjon som er der ute i dag. Ja. Og en av grunnen til at man da skal være litt sånn skeptisk, og sånn, det er jo det at man må innse at vi får negative nyheter. Husk at det er mye større sjanse for at informasjonen om negative hendelser skal nå oss. Mm. Når ting går bra, så får vi som oftest ikke høre om de. Og det er derfor dette gir et systematisk og alt for negativt inntrykk av verden rundt oss, og det er svært stressende. Så jeg synes du sa det kjempefint, og det er en av de tingene jeg poengterer veldig ofte, og jeg sier ikke alle, men jeg tar veldig mange under en kam og sier det at folk er dessverre blitt veldig kildekritiske, altså veldig kildekritiske lurte. Man blir veldig fort lurt i dette verden og den systemet og sånn som vi har det akkurat nå. Fordi at man tar ikke lenger å se om informasjonen som kom fra Lindesnes eller VG eller Dagblad eller FVN eller hvor han kom, om det faktisk var en troverdig informasjon. Man tar det for god fisk. Ja. Så jeg synes du sa det veldig, veldig godt, Anette. Vær kildekritisk. Og ikke nødvendigvis spise over all informasjonen du kommer. Mm. Så det synes jeg var fantastisk. Noen siste smarte ord på slutten? Nei, du vet hva, jeg synes bare at det er veldig spennende at du er rundt og liksom utfordrer oss så bredt, både politikere og ansatte og privatpersoner. Jeg tror vi trenger litt mer av det, sånn at dette er jo en måte å på en måte drive kommunikasjon og dialog og informasjon, så jeg synes det er kjempepositivt. Tusen hjertelig takk, Anette. Da gleder jeg meg til å høre om det blir Magne eller Kim neste gang. Følg med. Når folk kan hate, så kan jeg elske. Jeg elsker det. Instagrammen min, SSShow2020. Du elsker.